bildene mine handler mye om opplevelser jeg har hatt når jeg har gått her ute på øyene som barn, som vokser på meg helt til jeg begynner å male dem. Og så kan jeg egentlig fortsette å male dem og bare gjøre dem sterkere og sterkere, helt til de kanskje ikke lenger er. Det kanskje ikke ser ut slik det gjorde den gangen jeg opplevde det. Speilinger er jo utrolig deilig å holde på med, altså. Hva det er jeg liker med det, om det er formen eller hva det er, men det er noe som kan... I et landskap, så er, særlig ute ved kysten, så er det så mye som skjer. Det er så mange former og linjer og farger, men speilingen er alltid bare en ren form.